Tidligere. I går så får jeg håret mitt, så derfor er jeg rødt hånda, og ikke blant. Så skal vi hente ut den nye bikkja vår. Kommer i videoen. Det er en stund siden jeg har filmet disse flyttebloggene. Hei, det er en stund siden jeg har filmet disse flyttebloggene. Så jeg blir aldri fornøyd hvordan det ser ut. Altså på rommet mitt så pakker jeg ut, så pakker jeg inn igjen. Raskene så pakker jeg ut og inn, ut og inn. Og jeg har også fått noe nylig, siden vi ble nødvendig ferdig med å sette alt ut for pappesker. For at det for først har vi brukt 100 år å ta dem, eller bli ferdig for huset, på grunn av foreldrene. Kom igjen! Hei, mamma! Hei! Vent da, sånn. Så da tenkte jeg her, hvorfor ikke bare filme, så får pappesker være her og der. Ja. På rommet mitt så viser jeg ikke, eller det ene gjør når jeg ikke viste filmen nå, det var at kaninene mine er der, og etter jeg har tatt bur etter 5 minutter, så blir det like møkket henne, holdt opp sin. Så derfor det viser jeg ikke der, og selv pappesker var alt. Rommet til søster min og rommet til mamma, det filmer jeg ikke, fordi at det er ikke mitt. Og badefilm heller ikke, fordi at det er alltid masse klær som er der. Stua og rommet mitt til filmes. Halvveis rommet mitt i hvert fall. Hvis du vil se hvordan rommet mitt er til slutt, hvordan det blir helt til slutt, og hva jeg har i skuffene mine og sånne ting, så kommenter og lik videoen selvfølgelig. Da gjør jeg det om et par måneder. Og da snakkes neste gang, da går jeg og sorterer alt i huset, eller organiserer ting i huset. Og dette her var siste flyktvlogg. Peace out.